Hva var det du sa? Det er Terje sitt eget orgel. Jeg får sett i virkeligheten på nært hold for første gang. Jeg må nesten ta. Det er første gang jeg har sett Terje sitt eget orgel på nært hold. De andre gangene så har han bare leid det. Det er hans eget. Det er rett og slett hans eget. Jeg har tenkt på det. Jeg har sett han på nært hold.